Jeg ser piloten inn i øynene. Han ligger og ser opp om bakken. Har du zoom der over? Nei, det er det eneste jeg ikke har. Så når han flyr langt unna, så er det jo liten vits i å bilde. Han har ikke helt å fly, men kan helt ta bilde av to. Han ser så konsentrert ut, så han flyr. Nå flyr finne litt den andre veien også. Jeg kan bare svinge til venstre her, skjønner du.